Nei, nå er det jæklig glatt ute! Tror du ikke jeg datt og slo raspalla på isen her? Det er merkelig at de ikke kan... Nei, nå skal jeg ringe til ordføreren og klage på at det er så glatt. Akkurat med tassen der. Der kom det et egg, ja. Skal vi se. Du begynner å bli flink nå, Priscilla. Ja, ja. Nå får du selskap. Ja, det var et nummer etter hun der ordføreren da. Skal vi se. 910. Ja, hei, det er ordfører Grete Sjøli, Nes kommune. Ja, hei du. Dette er en Hjalmar oppe på Bråret som ringer. God dag, god dag. God dag. Du kunne ikke ta deg en tur oppover til meg i dag? Og i dag, det blir litt vanskelig, for jeg har så mye avtaler og møter i dag, Agit. Ja, men hvis du har dårlig tid, så kan jeg hente deg på mopeden min. På mopeden, ja. Ja, det skulle tatt seg nydelig ut. Men hva gjelder det da? Jo, nå skal du høre. Jeg lurte på om du kunne komme hit opp til Brårud, så skal du virkelig få se hvor glatt det er. Her detter om omkring og bryter av lårhalsen og greier. For her har det ikke vært strødd på flere dager. Ja, det er liksom ikke jeg som ordfører som driver med strøing, da, men teknisk avdeling er de som står for det, vet du. Jaha. Men Hjalmar, kan ikke du strø selv da? Du er da et mannfolk. Ja, strø og strø. Jeg strør flere ganger om dagen, jeg, Grete. Men du skjønner, det gikk fint sist uke. For da var jeg plaget av nyregrus, da, vet du. Men du, Grete, jeg får vel få lov å si Grete. Ja, da det går så fint. Ja. Men kunne ikke du komme til meg en kveld da, Grete? Til Hjalmars lune rede. Så kunne vi ha det litt koselig da med svenskbandmusikk og kramgoalåter med Jønssons fristelser på menyen. Ja, men er det ikke akkurat Ole Jønsson som står for kramgoalåter? Ja, det er vikingerne det. Men det høres jo koselig ut det da, med å ta en tur. Ja, men du, det er virkelig ikke alle gitt, nei, å være så heldig at de har en trevlig dame som ordfører. Med røve kjaker og solidoksmil, vet du. Det er pent sagt det da, Hjalmar. Men jeg kan tenke litt på det, så kanskje jeg tar meg en tur litt nærmere jul. Det roer seg litt, vet du, etter vi er ferdig med budsjett og sånne ting, så... Nei, ja. Nå ble jeg glad, Grete. Takk skal du ha. Ja, da ses vi da, Hjalmar. Ja. Ha det. Nå blir det damebesøk i Hjalmars lunde. Hi, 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 hi.